Ok. Jeg tenkte vi kunne lage noe som jeg pleier, som liksom mitt lifehack. Og det egentlig bare ta, kutte masse grønnsaker og ja, potet og sånne ting, og noe kjøtt, hva som helst, inn i ovnen på masse stekebrett. Så jeg pleier bare, når jeg først går inn for det, så lager jeg masse, liksom en løk versus to løk. Det er bare, tar 10 sekunder mer. Ja. Så bare smelter jeg alt inn i ovnen. Så hvis jeg da en dag kommer hjem fra en hard økt, sliten, så har jeg all maten klar. Da er det liksom ferdig, kan jeg bare ta ut noen ferdig stekte grønnsaker av kjøleskapet, blande litt salat, litt kylling, sånn som i dag, ja. Og så er liksom lunsjen klar. En ordentlig stor mengde med middag på en måte. Ja. Altså restemat og alt. Ja. Og så kanskje en dag kjører jeg kanskje pasta med grønnsaker og kjøtt kanskje til lunsj. Ja. Mens en annen dag kan jeg kjøre potet eller søtpotet med grønnsaker selvfølgelig og noe fisk, noe laks for eksempel. Bare når det settes i ovnen. Mm. Da kan du bare hoppe i dusjen eller ja, du kan vet ikke, trene balanse, hopp eller et eller annet, skrive treningsdagbok. Jeg kan tørrtrene, og så lager egentlig maten seg selv. Og du er dessertansvarlig, da. Jeg er dessertansvarlig, ja. Så jeg skal hive meg løs på de her, og det blir jo egentlig litt det samme, bare hakke opp nesten litt for mye. Jeg gjetter om det her er gul eller grønn. Det må ikke like sur, så det må være gul. Ja! Det var det. Det var rett! Ja, da er middagen i ovnen, Ingrid. Og da har vi en siste challenge for i dag. Eat, Move, Sleep challenge. Ja. Ringspill. Ringspill. Først må du jo fylle både Eat, Move og Sleep. Mhm. Skal vi ta stein, saks, papir om og starte? Ja. Er det med tvungen saksåpning? Nei. Ok. Er det første måte igjen? Ja. Stein, saks, papir. Ok, du starter. Nei, da er det jeg som starter! Det er vel du som starter. Ja, fucker! Ola! Var det ikke den du fikk av bestemora? Han er for glad i... Jeg har for meg liksom... Ah, jeg mistet det! Hvordan skal jeg kunne konkurrere etter noe sånt? Åh, jeg tisse! Ok, greit! Maten er ferdig. Vi brukte såpass lang tid. Vi må spise... Vi må glemme det her bort. Men vi gikk ikke gjennom hva premien var. Premien er rett og slett shoutout. Shoutout? Til Ingrid, fordi hun er... Nå har hun ikke smakt maten nå da, men... Hun er den beste kokken jeg kjenner, og... Hun er også veldig god i kyrsting. Og ringspill! Egentlig god i det meste. Ja, jeg tror jeg skal klare å bake det inn på en måte. Bake det inn på en måte? Det skal absolutt være hovedkonteksten. Det skal ikke være noe baking på noen som helst måte. Det skal være... Det er budskapet. Ok? Ok. Ja. Takk. Da må vi spise. Dette var...
god dose porsjon mat. Jeg tror vi skal bli mette, ja. Du er på en måte veldig bevisst over hva du putter i deg av mat og alt sånt, men er det noe, har du noe triks forhold til søvn og restitusjon også? Ja, jeg tror jo at mange tenker veldig mye på trening, og så glemmer man litt restitusjon. Ja. Og at du må til trening bryter ned kroppen på en god måte hvis man klarer å restituere fra det også. Og det er noe jeg har jobbet mye med de siste årene, og jeg tror også det er en av grunnene til at jeg har holdt meg mye mer frisk. Altså, hvis ikke jeg får nok søvn da, da går det ut, liksom, ut på utover humøret mitt, det går utover treningen, og jeg blir lettere syk. Jeg tror jeg prøver å sove 9 timer om natta. Hvis jeg er skikkelig happy, da er det 10 timer. Hvis du har liksom fått sove ut, og du føler det er så fresh og fin når du står opp. Mm. Det er en god følelse. Er du forsiktig på en måte å ta i deg noe hva skal jeg si, sukker, eller på en måte noe som gjør at du sover dårligere? Jeg prøver jo å holde meg egentlig unna, ja, gjerne sukker og sånt her på kveldstid. Altså sukker og koffein er liksom ikke noe vits å ta. Kaffe og sånn slutter du med det. Ja. Kanskje jeg drikker litt før andre økta hvis jeg liksom trenger litt boost. Men det kjenner jeg veldig. Jeg drikker aldri kaffe etter klokka 3 for eksempel da, eller klokka 4. Mm.